Hallo og velkommen til årets vloggervin. Det føles veldig rart å snakke med all den sminken her på. Jeg har ikke rørt munnen min mer eller mindre de siste to timene mens jeg har sminket meg. Jeg sånn halvveis fornøyd. Ja, hvis ørene synes så ser det ikke så bra ut. Men jeg vet ikke, halsen ble litt rar. Men tja. Ikke det dummeste jeg har gjort i mitt liv. Så, jeg håper dere har hatt en skummel Halloween så langt, og at den blir enda skumlere når dere skal ut og trick or treat, eller fær på fest, eller sitte hjemme og spille dataspill. Uansett hva dere skal gjøre, så håper jeg at dere har en flott dag. I dag så tenkte jeg å snakke om et bilde jeg tok i 2007, det vil si at da var jeg 16 år gammel. Nå er jeg litt gamlere. Men det trenger vi ikke å snakke om. Og det var noe veldig creepy som skjedde med det bildet. Fordi at vi drev og pusset opp det huset som jeg bodde i når jeg var pittelite, for at vi kunne leie det ut. Og jeg tenkte at kanskje så blir jeg ikke å være her så mye mer, og jeg har lyst til å liksom ha minnet hvordan det ser ut her, altså huset og rundt huset og sånn her. Og nedfor huset så var det noe som man kaller for en slipp. Det er en sånn plass hvor de fikser opp båter og sånn der type ting. Og de var temmelig falleferdig og forlatt, mer eller mindre. Noen brukte det som oppbevaringsplass for diverse ting. Jeg vet faren min hadde en blå båt stående i et av de husene der. Så jeg gikk ned dit og tok bilder og sånn, fordi at jeg brukte å leke der når jeg var lite. Jeg brukte å snike meg inn i husene og se på alle tingene som sto der og finne på historier, hva som har skjedd der før og hvem som har jobbet der før og sånn der. Det jeg også gjorde, det var å ta en hel haug bilder. Og de fleste bildene er ikke liksom sånn der estetisk vakker eller noe sånn der. Jeg vil si jeg har blitt litt flinkere til å liksom plukke ut hva man skal ta bildet til, hvordan vinkel og sånn der, for at jeg skal bli likere. Men på den tiden så tenkte jeg bare på, ok, jeg må dokumentere barndommen min, mer eller mindre. Og likevel så tok jeg alt for få bilder. Jeg skjønner ikke helt det der. Når jeg har gått gjennom den mappa med bilder fra slippen, så føler jeg liksom at det mangler kjempemasse. Men det er noe så. Men jeg gikk nå rundt der og tok bilder, og hadde koselig, og mimret alt det jeg har gjort tidligere. Og så når jeg kom hjem igjen, så la jeg alle bildene inn på datamaskinen og opprettet en mappe med navnet på den bygda. For at det liksom, ok, men da kan jeg ha alle minnene derfra dit. Og så kan jeg se på det når jeg liksom savner plassen, eller lurer på hvordan var det egentlig slippen så ut og sånn. Men jeg kikket jo gjennom bildene, og da stoppet jeg opp over det ene bildet. Fordi at på det bildet der, så var det en person. Og jeg har ikke sett noen person når jeg har tatt de bildene. Og dere kan få se selv. Ikke så veldig tydelig, men bak et sånn lite tre, så er det en person som går der. Og først og fremst, jeg vet ikke helt hvorfor jeg tok akkurat det her bildet, fordi at det er ikke noe veldig spennende på det bildet. Vinklinga er helt merkelig, men det er et gammelt falleferdig hus i bakgrunnen, og det er en del av slippen. Et av de bedre husene, det minst falleferdige huset, eller det minst falleferdige huset, tror jeg. Så jeg vet ikke helt, men jeg tok det bildet der, og hvis man zoomer inn på den personen der, så ser det ut som han ser rett på meg. Det føles litt som at han ser inn i sjela mi. Og det er veldig lite bygd. Men jeg kan ikke skjønne hvem det der var. Og det er noe med hvordan ansiktet hans ble pikselert, som gjør at det friket meg fryktelig ut. Jeg tørte ikke se på det bildet på mange år. Men jeg ville ikke slette, for det var liksom, Tenk om det var et spøkelse som gikk der, liksom. Jeg ville jo ha dokumentering på det. Altså, det var sikkert bare en av naboene. Men
akkurat der og da så føltes det ut som at det var noen sånn her demonskapning som gikk der med en sånn skikkelig grått tryne og store svarte øyne og gigantisk creepy munn. Jeg vet ikke helt. Det er også noe rart, liksom. Det ser ut som person har noe framfor seg. Enten det, eller at den har liksom sånne gigantiske deformerte armer. Jeg vet ikke helt. Det var rett og slett veldig, veldig creepy. Og ja, jeg vet ikke. Jeg tenkte jeg ville dele det med dere. Tror dere det var en demon? Tror dere det var en nabo? Har den deformerte armer og en gigantisk munn? Eller er det bare jeg som er veldig, veldig overtroisk og ser ting der det egentlig bare er en snill nabo som går forbi og ser på en rar lita jente som driver og tar bilder til masse rart? Jeg vet ikke. Jeg synes i alle fall bildet er litt creepy ennå. Nå kan jeg se på det liksom, uten at jeg dør av redsel, men tidligere i tida så vel, jeg døde ikke til redsel da heller, for da har jeg ikke vært her nå. Men jeg syntes det var fryktelig creepy. Men mest sannsynlig så er det bare en nabo som har blitt pikselert på en sånn måte at han ser skikkelig skummel ut. Jeg vet ikke. Har dere noen gang tatt bilder også etter at dere har lagt det inn på dataen, liksom lagt merke til ting som dere ikke la merke til når dere tok bildet? Det er jeg nysgjerrig på. Så ja, jeg håper dere har en fin Halloween, som sagt. Og så snakkes vi senere. Ha det bra!